har suttit 6,5 timmar I bil för att se Blood Red Throne idag. Och det var helt fantastiskt att se det. Det for Valle. Det det mest leiklangt det, ikke det? Ja, det det. Oh, it's sad! Burn in hell, motherfucker! Burn in hell! Woohoo! Blood Red ble faktisk startet av meg I 98. Med en trommeslager som heter Freddy Bolsø, som nå bor I Trondheim. Inviterte kjapt Terje Tchort Schei som en gammel ringrev I metallbransjen, og begynte å peise på med dødmetall I 98, som sagt, og jeg tror med hånda på hjertet vi kan påstå at vi var det første ekstrembandet her I Kristiansand, eller på Sørlandet. Så vi stolte over. Vi har gitt ut 4 skiver, og gjort masse Europa-turnéer, og solgt masse skiver, og ja, klar for peise I kveld. Jeg må si at det var noe av det beste jeg har sett her på hjørnet. Jeg må si det at... Så tight og så sinnssykt fett. Det var jævlig fett. Det var noe av det beste. Absolutt. Det så køpte vi, for faen. Vi dødmetall også. Daniel Olaisen på gitar, starter bandet. Terje Tchort Schei på gitar. Trommeslager, Anders Hove. Så har vi han. Erlend Kaspersen, galning på bass. Han har vært med fra begynnelsen, han også. Og Osvald Egeland på vokal. Han står der ute og rigger opp, så... Vi 5 mann. Og vi gleder oss de kommer til Maiden I Oslo 2. februar. Det blir helt fantastisk.